1928. Torstein Flesjå bygger det første drivhuset på Finnøy, og tomateventyret på disse Ryfylkeøyene er i gang. 2003. Den aller første tomatfestivalen blir arrangert på Finnøy, og år etter år etter år har det vært folkefest på disse øyene våre. Og? Ja, neste år. Da er det tomatfestival igjen. 19. til 22. august 2021 blir det, ja. Ja. Velkommen da. Om du har tenkt selv. Er det du som skrev det? Det er jeg som skrev det. Ja.